Kjeldsen ute på venstre. Bråkestad har nok en gang fått nydelig løp, og så kommer det Bråke! Oi, oi, oi! Er det flotteste angrepet fram og hatt I den her... Det
maskin som er... Flottpassning av Jablinski, og det 1-0! Fire mann er inne mot Akersson, og da skal den sitte!